I Vam I Skedsmo, 2 mil fra Oslo, har Maxbo Stormarked nylig åpnet et nytt byggvarehus rett ved siden av plantasjen. Maxbo Stormarked Vam fylt av byggevarer, interiør og inspirasjon. Og her vil Truls fra Södra Interiør guide deg gjennom jungelen av paneler, gulv og listverk. Vi har en lang og god tradisjon for å bruke tre I norsk interiør. Helt ifra de grove, rustike tømmervegger fram til dagens ferdigmalte paneler, så har tre vært Nordens første valg I interiør. I dagens byggevarehandel så finnes et stort sortiment av både paneler, gulv og list I tre eller hele eller trebaserte produkter. Og det at vi med vårt klima stort sett oppholder oss innendørs det meste av året, så tilsier det at du bør velge et produkt som gir godt inneklima. Og det gjør tre. Tre trendy, og tre I tiden, og tre bør være ditt første valg I ditt interiør. Før I tiden så var det veldig vanlig med bredt profilert listverk I norske hus. I dagens byggevarehandel så finnes et stort utvalg av både ubehandlet og ferdigmalte lister. Alt ifra de gode gamle brede profiler som passer inn I sveitserhus og mer romantiske type interiører, til de glatte, enkle varianter som også tilpasset det moderne interiøret I dag. En litt feil oppfatning av listverk at listverk veldig dyrt. I dag finnes også kvalitetslistverk I lavpriserier hos de fleste byggevarehandler. Og I tillegg til det så finnes også ferdige dørforpakninger eller vindusforpakninger sett pakket enkelt og lett å ta med hjem og transportere. Vegg- og takpaneler I tre godt inne I tiden. Det trendy med tre og finnes et stort utvalg av tradisjonelle panelprofiler. Det som fint I dag at I dag så finner du veldig mye utvalg innenfor ferdig laserte og malte paneler. Også mer trendy farger basert på malingsprodusentenes mest solgte sortiment. De mest vanlige profiler når det gjelder trepaneler skyggepaneler og fasepaneler. En enda enklere måte å montere panel på det disse såkalte ferdige panelplatene. Plater I bredde på 60 cm som tilpasset takhøyden I huset. Det finnes I et stort utvalg av profiler og ikke minst farger. Enkelt å montere og samtidig enkle og vedlikeholdsvennlige flater som senere kan male over dersom du ønsker det. I trivselhuset på Vollen så skal det legges en parkett fra berg og berg, men et godt alternativ til parketter også å bruke heltregolv I nordiske tresorter som furu, men også I andre tresorter. Løvtresorter, eik også ganske vanlig å bruke. Tregolv gir deg godt inneklima og også godt tilpasset dagens krav til gulvvarme. En ting du skal huske på imidlertid at du aldri overstiger overflatetemperaturer på 27 grader, og du skal også huske på å aldri slå gulvvarmen helt av. Produsenten I dag leverer ferdig oljede gulv, som lett å vedlikeholde, og det finnes også farger som tilpasset kanskje mer urbane og trendy miljøer I dagens sortiment. Når du skal inngå håndverkerkontrakt, det noen ting som viktig å tenke på? Altså det som viktig når man skal inngå en håndverkerkontrakt, det for det første skriftlighet. At man skriftlig får felt ned hva det jobben skal gå ut på. Så at man vet hvilke ting som håndverkeren skal gjøre, og det ikke blir krangling siden om ekstraarbeider og tilleggsarbeider og tilleggsbetaling og så videre. Så en god kontrakt, og så det viktig å ha en klar avtale om betalingen. Der har man jo som regel kan velge mellom fast pris, der håndverkeren har gitt et overslag på hele jobben og gir en fast pris, og da skal ikke prisen overstige det. Eller så kan man ta timebetalt, og da tar det den tiden det tar, og så betaler man det det koster. Viktig å ha avgjort det på forhånd. Det også viktig å ha en klar avtale om når jobben skal være ferdig, slik at det ikke blir forsinkelser som skaper problemer. Og da har man anledning til å avtale dagmulkt, slik at hvis håndverkeren blir forsinket, så man betaler deg en viss sum per dag for den tiden han bruker lenger enn det som avtalt. Det det viktigste. Så det også viktig når jobben gjort å gå grundig over og undersøke om resultatet sånn som du vil ha det. Og hvis det ikke det, så må du skynde deg å reklamere overfor håndverkeren sånn at du har dine mangelsbeføyelser I behold.
skal være en bolig med nok plass, og det er trivelig, og det skal være kort vei til butikker og kaféer rundt, og gjerne kort vei til marka i tillegg. En god beliggenhet, med et hyggelig nabolag, en god utsikt, en god plass for soverom, for stue og for kjøkken, og mye god plass for å ta imot venner og besøk. Jeg tror jeg foretrekker moderne stil, moderne arkitektur, men den må være tilpasset til omgivelsene så at den smelter godt inn. Så må det være en fin hage også. Ja, det var et godt spørsmål. Den er i hvert fall definitivt i området. Og kanskje, ja, en enebolig med litt størrelse, godt plassert sentralt. Den er ved sjøen ute på en øy. Et stort hus med stor hage. En som er fritt liggende og ligger med grønt område rundt dele. Og som har det meste på ett plan etter hvert som vi begynner å bli eldre. Sånn at jeg kan klare meg der lengst mulig. Forsikringsselskapene stiller ikke spesielle krav til sikring av en bolig. Det forutsettes at når man har en spesielt en ny bolig, at låser og lukkemekanismer fungerer etter sin hensikt og de krav som normalt gjelder. Man kan selvfølgelig øke trygghetsnivået ved å installere alarm med varsling til alarmsentral, og i gitte situasjoner kan det gi også redusert forsikringspremie. Det som er viktig da, når man har overtatt boligen og bebor den, er at man følger de normale regler som gjelder for låsing og sikring. At man holder låst dører og inngangspartier skikkelig låst når man ikke er hjemme, og når man for eksempel går til ro om natten. Det samme gjelder vinduer. De bør være lukket og låst, slik at ikke uvedkommende kommer inn i boligen. Det er krav som forsikringsselskapene stiller ved bruk av en bolig. Når man skal leie ut en sokkelbolig som den man har i dette huset her, så er det jo som alltid viktig å ha en god leiekontrakt. Det er viktig at det er skriftlig avtalt mellom utleier og leier. Hvor lenge leieforholdet skal vare er viktig å ha orden på som utleier. Der er minstetiden for utleie i en hybel som dette er ett år. Det vil si at etter ett år, hvis det er det man har avtalt, så er det slutt på leieforholdet. Og da må leier flytte hvis ikke leiekontrakten blir fornyet. Man kan selvfølgelig også ha lengre tid enn ett år. Tre år er jo vanlig. Det er veldig viktig at man også tar et depositum, som er altså sikkerhet for at du ikke taper når leier ikke lenger betaler husleie, eller hvis leier ødelegger leiligheten på en eller annen måte. Av de mindre hyggelige tingene man også må huske på, er det å ha det som heter en utkastelsesklausul i leiekontrakten sin, som innebærer at hvis leier slutter å betale, så kan man med namsmyndighetenes hjelp få avsluttet leieforholdet. Når det gjelder utleie og forsikring, så er det jo slik at forsikringsselskapene og IF også har en egen utleieforsikring. Det kan være veldig lurt å tegne, for mange forsikringsselskaper reserverer seg mot skader påført av leier på en bygning. Så en utleieforsikring som forsikrer mot utleietap og mot skader, det kan være godt anvendte penger å kjøpe seg. Det er også veldig gunstige skatteregler når det gjelder utleie av sokkelboliger som dette. Dette er jo en tomannsbolig i skattemessig forstand. Vi har to fullverdige boenheter av en viss størrelse. Men så lenge den enheten man selv bor i har en høyere leieverdi enn den enheten man leier ut, så er alle leieinntektene skattefrie, så det er voldsomt gunstig. Og vi ser også at det er bygges mange hus med hybelleilighet nettopp for å kunne finansiere boligbyggingen, så der er skattereglene veldig gode. Ute i naturen så er det jo så mye inspirasjon å hente. Bare naturlige elementer som en gren eller en stein. Det man kan gjøre
å innhente greiner og lage de lekkereste magnetene som man kan ha på kjøleskapet eller gi bort som vertinnegave. Og hvordan gjør man det? Det så enkelt som å finne en gren eller å bruke for eksempel en gammel gardinstang eller rundstokk som du ikke bruker. Og så enkelt kan man lage skiver av den stokken ved å bruke saga, enten en stor en eller en liten. Og det egentlig bare å gå i gang og lage små skiver. Man bare skjærer til så mange skiver som man selv ønsker og lar de tørke litt. Og det man kan gjøre da å putte det inn i ovnen på kanskje 50 grader. La døra stå litt på gløtt, lufttørke, så blir de tørre og fine. Og det trenger de å være når man skal lime på en magnet. Og det gjør du med litt superlim eller annen type lim og limer det på baksiden, så får du en veldig fin og naturlig magnet. Det man også kan gjøre jo å pynte litt på dem. Som du ser bak så det jo en helt vanlig treskive. Men her har vi gått i gang med litt maling og en liten sånn blomst på forsiden. Litt mer dekorativ. Neste uke skjer det spennende ting i huset på Vollen. Da skal kjøkken monteres. Følg med i neste episode.